Hallo folkens, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag spiller vi Survival Games. Vi har en team, det er han, Rageman, 42184. Han er teamet vårt, han spør på ting, og jeg bare kjør, why not? Så er teamet. Jeg fikk jo flere våpen. Og jeg bare stikker den her, jeg gir ikke å ta noen vanlige ruter nå. Får det loots, så går vi hit. Det er den siste. Litt armor. Hva er det mat da? Gold ingot. Hvorfor har det ikke kommet video i helga? Jeg har stoppet rett og slett. Jeg må si det er eneste grunn. Og da... Jeg har drevet PC-en vært litt treg, og så har jeg restartet nå, og det hjalp helt ekstremt. Gud, så deilig det var å restarte. Nå har jeg 170 FPS. Little Rage Man, eller? Same. Chest, der en chest. Jeg kan ta den og den. Mat, og det er bra. Liker jeg. Mat er gutt. Mat er gutt. Ja, ja, ja. Ja, la, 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 la. Det er en trapp. Bye, bye. Jeg har ikke vært det her før. Tror jeg. Jeg trenger ikke noe. Beklager det blinkingen, by the way. Det vet jeg ikke hva jeg er for noe. Hvis noen kan fortelle meg hva som skjer, så hadde jeg satt utrolig stor pris på. Skal jeg love dere. Jeg skal også streame etterpå etter jeg har filmet og lagt ut denne videoen her. Så hvis dere ser den fort, så er det bare å komme inn og streame. Link til det ligger i beskrivelsen. Så det er bare å komme og se på. Inn her, inn her, der er en chest. Og file piler. Nå går vi opp her igjen. Tok jeg den. Hvorfor bare ledder du der? Den har jeg tatt. Oi. Hvordan er vi? Her kommer vi på tre. Det er science. Så raskt, men det visste jeg faktisk ikke. I feel like a noob now. Am I a noob? So say to me if I'm a noob. Because I know I'm a noob. Especially in this Minecraft game. La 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 la. More no chest up, eller? Kom on. Find no chest, så nå går vi ned igjen. Ingen chest up. Jeg har aldri mistet noen måten, egentlig. Det er ingenting her, så skjedde jeg. Ah ja, gå ned igjen. La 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 la, den er kjessen. Åh, yes, den er kjessen. Yes! Tar den, så ingen andre får den. Da gjør den tar ut, til man får den. Sove! Lyden over the way, det vet jeg heller ikke hvorfor det har skjedd. Så... Oi! Ja, jeg plukket den igjen, bra. Steinsveide tar vi med oss, koken tar vi. Tre sveide kan vi ta med hvis vi skal koke nå, hvis vi finner noe før. Perfekt, da kan vi koke den. Steinsveide tar vi med oss, som sagt. Da kan vi lage et brød ut da. Sånn, fikk vi en kokt mit. Det er kokt fisk, ja, da er det ikke noe vi kan koke. La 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 la.
Kom igjen nå. Garantert at jeg trenger bedre armor. Ikke legg, ikke legg, ikke legg. Yes. Ok. Ok, jeg har falt den ned når jeg recordet jeg sa, så her skal jeg ikke falle ned nå. Har du fucking chest? Dammit! Ja, ja. Uansett. Tusen takk for at du så på. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det ennå. Så ses vi snart i en ny video. Tusen takk for at du så på alle sammen. Dugger dere. 122 subs. Målet mitt nå 200. Så ja, vi prekkes. Ses senere, folkens. Peace out, boy and girls.